Det var en jævlig vindrås. Klarte ikke å stå imot den der. Jeg hadde først sjekket utstyr over det store vannet. Pikkpakke lemper i land på Østbredden. Så padlet jeg tilbake for å hente hundene som venter på andre siden. Jeg har en rutine med å slå opp telt og gjøre leiren klar før jeg begynner å fiske. Men denne gangen gjør jeg det annerledes. Jeg legger utstyret på bakken ved en bra leirplass. Deretter begynner jeg å fiske, mens utstyret ligger strødd og venter på meg. Høyne er rett. Jeg vil mate dere, hunder. Jeg vil mate dere. Pen den. Pen den. På denne sommerturen har jeg med meg et tomann superlight-telt som jeg begynner å sette opp. Tomannsteltet er veldig greit når jeg har med tarpen som supplement om det skulle begynne å regne heftig. Da kan utstyr og hunder ligge under tarpen.
På min forrige tur med tomannsteltet ble 3 plugger ødelagt på karrig steingrunn. Teltet har bare akkurat nok nødvendige pluggfester. Derfor begynner jeg å lage 3 erstatningsplugger av bjørkegreiner. Skal far lage bålgruver. Her på østbredden av vannet ser jeg ingen ferdiglaga bålgruve. Det er sent i juli måned, og sommeren i Nord-Norge har vært en av de varmeste i manns minne. Vegetasjonen er veldig tørr. Derfor er det nødvendig at jeg lager meg bålgruva. Ja, nå blir det ostesmørbrød. Og kaffen er kokt. Det var sterk østavind når jeg kom til leiren i dag. I dag ettermiddag i 6-tida. Men nå har han snudd på vinden. Nå har han skiftende bris. Han er litt nordlig og litt vestlig, og iblant stille og iblant litt mer vind i. Han varierer masse. Det er ikke bare å vite hvor man skal sette seg med det bålet, for røyken går jo alle veier, sånn som vind snur.
Ja, skal vi lage oss morgenkaffe? Ja, morgenkaffe. Har du sovet bra, Mattis? Får sove bra ute her. De må ikke gå i aska. Nei, den kan være varm enda. Kan være varm enda. Ja. Ja, det skal det bli morgenkaffestund her. Ja, det blir morgenkaffestund. Ja, det blir fint det. Ja, det blir fint med det. Ja. Ja, som man ser så er det mye død skog, død bjørkeskog. Og det er at det er laumakkangrep som sannsynlig har vært sånn rundt årtusenskiftet. Jeg var mye midt på 90-tallet og jakta her inne, og da var skogen helt fin og grønn og helt i orden. Og så var jeg her i 2007 og jakta etter 10 år etter jeg hadde flyttet til Harstad. Og da var skogen sånn som det her, ødelagt. Så det er noe skjedd rundt årtusenskiftet uten at jeg vet nøyaktig når. Så det er jo litt trasig at det er blitt sånn. Det er jo mye ved å fire, men mye av denne er fuktig inni, den er ikke helt tørr. Så man må være litt nøye hvordan ved man plukker her. Men han har begynt å bli litt grønt i, så får man håpe at det kommer seg. Det tar noe lang tid. Men det har jo vært plasser i Finnmark som har verre angrepen enn det her. Noen plasser ser det fælt ut, så det er trasig. Og nå hører jeg at det er laumakkangrep i Harstad. Så jeg håper at det ikke blir så kraftig. Tåler 1 år, men når det blir 2 og 3 år, hvis det er 3 år på rad, da kan det gå ille utover skogen. Dessverre. Og det er et problem som er blitt mer og mer. Vi har fått flere laumakkarter som gjør det dårlig for skogen. Og det er heller ikke noe bra for rypebestand, for mange plasser så tar han på bakken også. Det som rypa skal spise. Så kommer det bare opp sånne gressarter som ikke er noe rypemat. Så det er en dårlig sort, rett og slett. Det er bare
6,9 grader ute, så jeg har fyrt i primusen og gått inn i teltet. Det var begynt å bli litt hustrig ute med ganske mye vind. Så. Jeg har ikke sett et eneste insekt der, så det er dårlige forhold med fluestanger. Men jeg har nå fått litt med haspelstanger. I morgen skal han opp i en 12-14 grader og så litt sol, så jeg håper at det kan bli litt vaking. Jeg vurderer også å gå opp på fjellet og gå til et røyevann 5-6 kilometer av gårde. Det er et rent røyevann. Men da bør det være sånn brukelig temperatur og ikke alt for mye vind. Røye kan være vanskelig fisk, men det er fin vindretning. Det er sørøst, og det er jo fin vindretning for røyefiske. Så det har vært artig å prøve. Jeg har ikke fått det eneste røya i sommer. Jeg har fått på haspelstang, men ikke på flua. Det har vært jævlig artig å få røya på flua. Jeg har vært en gang på vinteren i det vannet. Da fikk jeg nå bare smårøye, men jeg har hørt at det skal gå fin røye der. Da er det mulig å få fin størrelse hvis du er heldig. Da tar man jo litt smørbukke, kaffe, koser meg før jeg legger meg i soveposen. Jeg har bare 2 hunder med Mattis og Ronja. De andre 2 de er på morgenes også, Rigmo. Jeg orker ikke ha så mye hunder når jeg skulle fære med kano. Jeg får først med pikkpakk og padlet med kano, og så får jeg tilbake og hentet hunder. Så 2 hunder, ja. Kano, det er nok. Neste morgen starter jeg å vandre mot Stallojag. Det er ikke noe insekter, det er veldig lite. Og det begynner spennende. Og det blir en fin tur uansett. Jeg gleder meg. Underveis passerer jeg denne gammen som står åpen. Jeg går inn og inspiserer den. Under bordet ligger det mange gamle villmarksliv. Jeg studerer litt i dem, og finner 3 reportasjer som jeg skrev på 90-tallet. På plass. Ja, vi er nå kommet godt over skoggrensen. Ja, det er jo bra. Det var vel en 3,5 kilometer igjen. Det er en god del vind. Litt bekymret at det fiskes inn, det er for mye vind. Det er ikke noen insekter som klarer å holde seg i lufta her. Og vi bare håper at man får seg i røya. Og helst på luestang, men jeg tror det er vanskelig kasteforhold her. Det kan hende at det blir vanskelig. Men en fin fjelltur blir det, uansett.
En djevels vind her på den nye leirplassen. Jeg prøvde å fiske med fluestanger, men det er nesten håpløst. Det ble mye vindknuter og vase. Ja, det er vanskelig. Jeg skal ta og prøve nå litt med haspelstanger og se om det er mer suksess med det. Etterpå det så tar jeg pause, da må jeg spise. Jeg begynner å bli sulten, jeg har ikke spist i morges. Så jeg synes jeg var sånn jævels vind, jeg var uheldig med det. Dårlig med fisk, Mattis. Ja, vanskelige forhold. Og jævlig vind. Og 5 grader. Ikke flua blir sett. Det er ikke noe veldig røyeforhold. Dårlige greier med å få røye når det ikke er mygg å se. Det har vi dårlig erfaring med, sant, Mattis? Det er bare å si god natt. Håper på litt mindre vind i morgen. Kanskje litt varmere. Nå er det 4 grader ute. Det er temmelig kjølig. Jeg har nå tatt av mattekitten inn i teltet. Ronja hun ligger i yttertelt ved siden av her. Så har det ikke så alle verst la meg far. Ja, det er tid for morgenkaffe. Og frokost, det har jeg spist. Grilla med ost og smør. Det er gaffel. Det er første gang jeg har gjort det. Det funker nok ikke alle her. Og det er samme jævla bil. Klokka og bikka litt over 6. Og 5 grader. Så det er skikkelig svinhustig på fjellet. Jeg har nå dandert litt rundt
teltkanten her for å stoppe litt av den kaldlufta som leker inn. Det blir sånn lipper i nedkanten av teltduken. Jeg hadde meg en lang fiskeøkt i går kveld før vi gikk i beden. Det var ikke antydning til å få noe. Det er fullstendig livløst i vannet. Så jeg kommer til å pakke sammen her, og så blir jeg bare også ferdig ned til Koksvann. Vi der litt før jeg returnere hjem. Her er det ikke mye å gjøre med fiske. Det var veldig synd. Jeg hadde håpet å få meg noen røye. Men sånn er det med fjellfiske. Du har ingen garantier. Bare lær seg å være takknemlig for de gangene det slår til og man får fisk. For det er ingen selvfølge. Særlig med røya, det er altså helt sikkert. Et par kilometer nord for teltet står 2 steiner som stikker seg markert ut fra det småsteinete landskapet rundt Stallojavri. Det er garantert de som har gitt vannet navn, og som jeg har kommet alvorlig på kant med. Første gangen jeg var her, fikk jeg bare smårøye. På denne turen til vannet var det meldt sørøst vind. Jeg fikk kraftig vind fra nord. Det var meldt 12-14 varmegrader. Jeg fikk 4-5 iskalde grader, og ikke et napp. Jeg tør aldri mer å dra til Stallojavri uten først å gjøre meg til venns med steinene. Her er et godt fjellrypeterreng. Det må offres minst 2 fjellryper til dem. Jeg drar tilbake til Skogsvannet og blir der et døgn. Det kjennes godt å kjenne fisk på kroken igjen.